vi har øya for en av oppflyttaren her, og vi tar veldig støv hatt inn i noen nøkler, og ja, det er kanskje tur. Ja, jeg forventer en øye tatt av dyst. Nå er det rona vi fortsatt på leier, kallet det. Fokte og... Men jeg tror ikke på at jeg øye gav av fjellbøtt, og skatt ned og kjanske på øye fjellbøtt. Ja, og vi tar kan være fra slags, og jeg synes det er øye noe som er opp. Så at det er en øye jauna dyst, kanskje maler. Sex sekunder kommer du øye hver gang, vi tar stion i fyrre til stund, og ja, skala blant oss på hvilke hape, mye greier, nekkfjell, og jeg råkter å være en øye takt kakke i gjerne.